Husk på slutten, så de som behersker det språket må gjerne være med. De gikk på enga for å slå gress. Sola skymte godt. Kom til meg med masse blåbær. Jenta, så flott. Mugga full av gode blåbær. Kan du, Jasjo, bli med hjem? Så skal du få gode blåbær. 1, 2, 3, 4! For jeg elsker deg. And get